Vi står som en tett, svartkledd familie, og her har vi Tucci. Du har noe overrekket til låtskrivingen. Vet du hva? Jeg bare kjente det på meg. Når du så Margaret, så bare visste du at hun oste vinnerenergi. Og hun vant! Så, gratulerer så mye! Robin! Veldig godt, Robin. Du har altså nå kyssa på pokalen. Dere vant denne konkurransen. Hvorfor ble den til Margaret? Hvorfor ga dere den til Margaret? For vi synes hun en sånn veldig, veldig god artist. Og vi har signet henne til vårt spartselskap. Hun best. Og en grunn til. Heia Sil! Ja, det var litt intern, men det greit. Karin, hvordan tror du denne sangen her kan gjøre det internasjonalt? Altså, først og fremst tycker jeg at det veldig roligt at Norge velger originalitet og personlighet, og at det det som Norge kommer att stå for i finalen. Og Margaret är så grym, hon är så cool, hon förtjänar så himla mycket att vinna, och hon var såklart bäst. Gratulerer till alla dere tre. Ska vi rett og slett nyte finalelåta, vinnerlåta en gång till? Tack! Här är jo Margaret Berger med I feed you my love. I feed you my love. Så er det bare å si
Gratulerer, Margaret. Du skal representere oss I den internasjonale finalen I Malmö I mai. Det har vært en fantastisk reise så langt, men den ikke over, for vi skal følge Margarets ferd mot den internasjonale finalen I Malmö I mai. Nå det bare å takke...